Hei og velkommen til en ny episode. I denne episoden så skal vi snakke om Fimbulsvinteren. Den mytiske vinteren i norrøn mytologi. Så Fimbulsvinteren var ifølge norrøn mytologi en vinter som skulle vare i 3 år. Den skulle være ekstra sterk, ekstra kald, ekstra stormfull. Og Fimbulvinteren starta Ragnarok, altså verdens ende. Slutten på verden, slutten på alt som lever. Så altså Fimbulsvinteren, denne her vinteren som varte i 3 år, som skulle starte selve Ragnarok. Og dette var altså 3 år uten sommer og med ekstra harde vintre. Men det som er interessant er at denne her Fimbulsvinteren kan ha eksistert. For det er funnet masse arkeologisk materiale på 500-tallet som viser en enorm nedgang i befolkningen i Skandinavia og i Norge. Så la meg snakke litt mer om det. Hva er det som skjer her? Vel, i 536 så skjer det et stort vulkanutbrudd sør for ekvator. Og denne vulkanen spyr opp masse aske og svovel som gjør at hele det nordlige halvkule blir kaldere. Så forfattere som skriver i den perioden, ikke i Norge, men litt lenger sør, der det var mer, skal vi si, sivilisert i den perioden, de skriver at det er akkurat som sola forsvinner, at sola mistet kraften sin det året, og at det var et år uten sommer. Det var rett og slett mye kaldere. Vinteren var mye kaldere, og sommeren var mye kaldere. Det var altså så kaldt at det ikke engang var sommer. Og dette har vi faktisk også funnet i mye annet materiale, for eksempel treringer på trær og lignende, som viser at i mange steder i Europa og i den nordlige halvkule generelt, så var det mye kaldere. Ok, greit at det blir 2 grader kaldere plutselig i Spania, i Tyrkia, i Italia. Dramatisk. Men 2 grader kaldere i Norge og Skandinavia er katastrofalt. Det vil si at du får ikke en sommer, du får ikke skikkelig sommer. Vi har ganske kalde somre. Så det vil si at du plutselig kan få frost på sommeren, som vil drepe alt du prøver å dyrke, altså maten din, den dreper all maten din. Og det er mye verre å overleve enn norsk vinter, som er to grader kaldere enn en italiensk vinter. Sørlig italiensk vinter, som er 2 grader kaldere, er kanskje ikke like dramatisk. Og det finner vi også i arkeologien. Så det er mange som mener at denne Fimbulsvinteren, den mytiske Fimbulsvinteren, faktisk ikke er bare en myte, men at den stammer fra dette her året, 536, når det bare plutselig ble kaldere. Og etterpå så har du også noen veldig kalde år, og et nytt vulkanutbrudd i 539-540, som gjør at det igjen blir kaldere. Så det tiåret, 536 til 546, er et av de kaldeste tiårene de siste 2000 årene. Så vi snakker om en veldig dramatisk hendelse, og i arkeologien så finner man langt færre ting fra den perioden i Skandinavia. Vi ser at gårder bare plutselig blir forlatt, altså at folk bare forlater gårdene sine, og det er det mange som tror at er på grunn av denne her Fimbulsvinteren, den mytiske vinteren, som altså stammer fra denne her perioden. Så når man skriver om Fimbulsvinteren og norrøn mytologi mange hundre år etterpå, så husker folk fortsatt, de snakker fortsatt om denne her grusomme vinteren og årene uten sommer. Det er noen forskere som mener at så mange som kanskje 50% av Skandinavias befolkning døde i denne perioden. Så veldig dramatisk. Det var alt for denne episoden. Ha det bra.